God kveld og velkommen til Holmgang. Utenlandske narkoforbrytere blir torturert i et bolighus utenfor Oslo. Utenlandske kvinner blir tvunget til å selge sex midt på Karl Johan. Utenlandske forbrytere står bak omfattende tyveritokter, og gjengmedlemmer skyter hverandre i folkemengden på Aker Brygge. Er Norge et Eldorado for internasjonale forbryterbander, spør vi i kveld. Har politiet mistet kontrollen med den organiserte kriminaliteten, og hva kan vi gjøre for å bekjempe den? Hvordan er det slik du ser det? Er vi et Eldorado for disse internasjonale bandene? Skulle man dømme etter siste tiders oppslag i mediene og de hendelser som har vært, så skulle man vel kunne si det. Men nei da, det er å trekke det alt for langt. Norge er faktisk rene kardemommeby, det er i forhold til en del andre land som vi kan sammenligne oss med. Hva mener du med det? Ja, så vi har veldig lite eller veldig små sånne miljøer i Norge i forhold til for eksempel Sverige, som har langt flere kriminelle av den typen. Men likevel, vi har en del kriminelle i dette landet, en del kriminelle miljøer som er villige til å gå veldig langt for å oppnå det de vil. Men de internasjonale er her med full tyngde? Ja, de er i hvert fall på vei inn, og hvis ikke vi klarer å demme opp for det, så har vi et kjempeproblem. Og det har ikke politiet i dag ressurser til. Vi er ikke engang i nærheten av ressurser til det. Hvordan ser du på det, Siv Jensen? Oppfatter du rike lille Norge som spesielt attraktivt for disse bandene? Selvsagt, og det har jo også noe å gjøre med hvordan vi innretter vår justispolitikk. For det første så har vi alt for lave straffer som gjør at det å begå kriminelle handlinger i Norge kan være attraktivt for utlendinger, fordi man ikke risikerer særlig mye. Hvis vi begynner å sende utlendinger hjem for å sone i sine hjemland hvis de begår kriminelle handlinger her, så er det et virkemiddel. Men dernest er det klart mulig å gjøre stor profitt, og derfor er det helt riktig, som det blir sagt her fra sidemannen, politiet trenger flere ressurser, og jeg vil gjerne utfordre de rødgrønne politikerne på det. Vil de nå komme med en forpliktende opptrappingsplan med tilstrekkelig våpen, utstyr, nye biler som politiet trenger for å kunne bekjempe denne stadig råre kriminaliteten? Nå skal vi ikke foregripe hele debatten, men du, Bjørn Flanten, du er altså leder av justiskomiteen på Stortinget. Deler du den oppfatningen til Siv Jensen at her er det litt som grunn til å slå litt alarm? Det er jo alvorlig utvikling vi er vitne til, og vi ser jo stadig mer brutale og kyniske og profesjonelle kriminelle miljøer i Norge. Men samtidig så vil jeg si at det er også, politiet har gjort en veldig viktig innsats, for eksempel de pågripelsene som vi har sett de siste dagene i forhold til synagogesaken og i forhold til den såkalte tortursaken, viser jo at politiet jobber veldig godt og veldig målrettet i forhold til å bekjempe. Men er dere i Arbeiderpartiet opptatt av dette med organisert kriminalitet i Norge? Ja, vi er veldig opptatt av det, fordi at det er en alvorlig utfordring vi står overfor nettopp innenfor justisfeltet. Men det står ikke Soria Moria-erklæringen? Nei, men det står mye om at vi skal bekjempe trafficking, som kanskje er en av de mest kyniske formene for menneskehandel og organisert kriminalitet. Vi skal komme tilbake til trafficking også, men Odd Einar Dørum, som vår forrige justisminister, er du bekymret over den utviklingen du ser? Ja, det er. Og det er blant annet fordi at når det ikke står noe i Soria Moria-erklæringen, så betyr det at det er den sittende justisminister som da må handle. Og jeg savner det trykket og den steierevnen og det klare sterke ansiktet som man skal ha. Det var slik i Bondevik II-regjeringen at det var mitt ansvar å vise ham mitt ansikt og stå for et løp. Og vi lærte gjennom NOKAS-saken at det var fullt mulig når politiet hadde lovhjemler, når de hadde arbeidsmetoder, og når de fikk folk og penger, så klarte de å løse det de skulle. Slik at nå er jeg villig da til å gi Storberget en sjanse. Men det er slik at selv om du har verktøykassa full, så hjelper ikke hvis du mangler folk, og de folka vi slåss mot her. Og jeg er enig med Kurta Lier at vi enda ikke har krysset den gærne grensen. Derfor er det veldig viktig å unngå farlige nye førsteklasser. Men er vi ferdig med å gjøre det? Du har jo gitt uttrykk for at du er redd spesielle ting. Ja, det er jeg. Jeg har alltid vært redd for det man kaller for den tredje bølgen. Det er altså at mafiaen fra øst kommer rullende, kjøper seg korrupsjon, korrumperer folkets mått, og så vokser det. Og det er det jeg opplever at Kurta Lier snakker om. Slik at neste generasjon, de som kanskje står i og venter bak NOKAS-gjengen, og for den saks skyld, de gjengene vi har sett i Oslo, de har krysset en grense. Og da må politiet få vite at de har vår tillit. De skal få både folk og ressurser for å gjøre en jobb. Fordi de grensene som nå er krysset ved at man skyter på åpen gate i Oslo, helt uakseptabelt. Og så får da vår sittende justisminister ta den stafetten som er overlevert av meg med full verktøykasse. Og jeg stiller gjerne opp for å hjelpe til hvis den trenger råd. Så det skal ikke være mangel på det. Men Vidar Lefvik, politidirektoratet, vi vet at det er dobbelt så mye, skal vi si, mafia eller bander i Sverige som det er i Norge. I hvert fall. Frykter dere at vi kan få noe av de samme tilstandene her? At det vi har sett hittil bare er liksom begynnelsen?
Ja, det frykter jo vi, og det spørsmålet om, jeg spurte om Norge et Eldorado, det nok ikke, men Norge et interessant land for ganske mange kriminelle elementer, både i utlandet og de som i Norge. Hvorfor vi så interessante? Nei, det klart, vi har en god økonomi, det god kjøpekraft, både på narkotika og andre smuglervarer, og det betales godt for kriminelle tjenester i Norge. Og vi har sett en utvikling særlig de siste 15 år. Det begynte jo først og fremst i 90-årene med gjenger som da sloss også den gangen seg imellom og kjøpte hverandre den gangen. Og et høydepunkt var vel i Drammen hvor det gikk av en svær sprengladning hvor et menneske ble drept i den hendelsen. Så det som skjer nå har vi sett ved flere anledninger, men det som også har vært skjedd hver gang at politiet har tatt tak i dette, og hver gang som man klarte å pågripe disse elementene. Og vellykketheten, den kan man jo se hvis man besøker noen av våre fengsler. Det sitter ganske mange på lange straffer for organisert alvorlig kriminalitet. Jo, men man får jo ikke tilstrekkelig folk ut fra gaten, og det dreier seg både om at det køer i rettsapparatet, og at vi har for få fengselsplasser. Og jeg synes det urovekkende signaler som nå kommer fra justisminister Storberget. Han har jo sagt at det kommer ikke mer midler til politiet i budsjettet for 2007. Og det betyr jo at politiet blir satt i en skvis, hvor de altså må nærmest velge hva slags kriminelle handlinger de skal slå ned på, for de klarer jo ikke med mangel på ressurser å dekke over all den økende kriminaliteten. Og det synes jeg med all respekt at justiskomiteens leder bør svare for, hvordan de all verden de mener at politiet skal prioritere, hvis de både skal satse på organisert kriminalitet og all annen kriminalitet som rammer folk i hverdagen. Først må jeg få lov til å si til det Dørum sier, at jeg synes du snakker mye tull. Og det går på at for det første så har vi fortsatt de metodene som vi fikk under deg som justisminister. Vi økte budsjettet for justissektoren med 100 millioner i forhold til det budsjettforslaget du la frem. En av de tingene som vi prioriterte høyest, og som veldig viktig å prioritere hvis vi skal bekjempe den organiserte kriminaliteten, den økonomiske kriminaliteten. Gjennom å få stoppet pengestrømmen mellom de organiserte kriminelle gruppen, så får vi tatt veldig mye av den organiserte så kriminelle. Det gjør du ikke? Nei, men skal snakke ferdig. Bare for å svare på det. Ja. Men gjennom å stoppe pengestrømmene så tar vi veldig mye av den alvorlige organiserte kriminaliteten, og derfor mener jeg at det ikke er riktig det Dørum sier. Nei, mitt poeng knistrende tydelig. Jeg holdt på seigt og systematisk i hele 10 år å vise frem eget ansikt, ta ansvar, for det krever politisk mot, steierevne for å bekjempe det onde vi snakker om her. Og det jeg etterlyste i sted, det var at vår sittende justisminister har den samme ansiktet, samme steierevnen, når det gjelder gjenger i Oslo, uansett hva det er, og... Mener han ikke har det? Nei, men jeg er villig til å gi han en sjanse. Men du sier du etterlyser det, da har han ikke gjort det hittil. Nei, men jeg sier jeg er villig til å gi han en sjanse. Og grunnen til det er at... Men ikke sant, jeg tror at han trenger å få følgende beskjed om å si det i studio. Jeg har vært ute med politiet siden 1993. Og jeg kan lese hva som skjer. Jeg kan lese at arbeidstidsbestemmelser nå spiser opp den styrken som ute i gata, slik at de får flere, færre politifolk ute og går. Med andre ord, skal du da ha folk for å gjøre de jobbene vi snakker om her, for ikke å snakke om den jobben som du skal ha å gjøre for å trykke på Karl Johan, så må du både ha folk, og de har penger, og de vil slåss mot har massevis av penger. Ok, nå skal vi se litt nærmere på enkelte av disse områdene vi egentlig tenker på i denne debatten. Og for å bli på Karl Johan rett utenfor her, så kryr det da utenlandske jenter. Og de tvinges, de fleste av dem, tvinges til å selge sex av kyniske bakmenn. TV2-nyheten intervjuet nylig en ung afrikansk jente som da hun var 15 år ble solgt av sin egen far til en fremmed mann. Her forteller hun hvordan hun reagerte da disse menneskehandlerne fortalte henne hva hun egentlig skulle gjøre. And then they told me the job I was going to do was to sell my body. I couldn't believe it at first. I thought maybe they were joking and I had nowhere out. I had to sleep with the man. But the most horrible time in my life, all the time I was like, this is not happening to me. This is not happening to me.
I don't think I... If I go back, I'll be alive. Hadi might kill me, I don't know. Finner vi mange som henne, bare rett utenfor denne bygningen, og andre steder? Det helt klart. Her veldig mange som blitt trafikert i dette landet. Mange blitt forespeilet en jobb. Mange tvunget inn i en situasjon. Og blant de 35 som vi nå har gitt bistand og et trygt oppholdssted, så ikke denne historien enestående. Jeg har jobbet i forhold til vold mot kvinner nå i snart 25 år, og man tror på et tidspunkt at man har sett og hørt jævelskapen satt i et system, men mange av disse historiene forferdelige å høre. Og det klart Norge har en helt klar forpliktelse til å ivareta disse kvinnene. Men det som et paradoks når man diskuterer da, om hvorvidt politiets rolle for det å organisere kvinner til dette landet og utnytte dem i prostitusjon, eller jo forbudt i dag. Men allikevel så jo Norge faktisk et attraktivt land, fordi vi har noen menn som kjøper sex. Så bare, som det blir snakket om her, å styrke politiet, som selvfølgelig svært viktig, men så må vi også se på andre virkemidler for å stoppe dette. Og så lenge det lov å kjøpe kvinner, kvinners kropper, så Norge et attraktivt land. Og som det har blitt sagt, vi et rikt land, og jeg mener jo helt klart at vi må også kriminalisere det å kjøpe sex som et virkemiddel for å få stoppet dette. Du sa det at vold mot kvinner det noe vi har hatt lenge. Men ja. Det nye ikke det nye, det at nå har vi plutselig disse jentene. Hvis du går herfra etter denne sendingen, så møter du 10 stykker av dem rett utenfor huset. Ja. De får det litt tettere på kroppen. Og det fordi at dette organisert, og de har begynt å se på Norge, fordi det har vært mange prostituerte på markedet ellers i Europa. Og som en sa i under rettssaken i Trondheim, i den første menneskehandelssaken, at vi anså Norge som det mest attraktive landet å trafikere kvinner til. Her det lov å kjøpe og selge. Her det... ja, Norge et rikt land, og vi har noen menn som kjøper sex, og dermed de med på å opprettholde menneskehandel og denne kjønnshandelen som kynisk og velorganisert. Erling Lae, dette jo din by, og du har engasjert deg fælt i dette spørsmålet. Kan vi være bekjent av det? Det jo ikke blitt noe bedre. Altså, dette har jo flere sider det. Her det snakk om internasjonal kriminalitet, det snakk om bakmenn, menneskehandel, og så har det en ordensmessig side. Den ordensmessige siden egentlig den enkleste. Det så vi i sommer, at da vi hadde synlig politi i sentrum, så løste det seg. Og da unngikk vi en del av de litt håpløse debattene, synes jeg, om kriminalisering. Men det dette viser også, det litt av det vi var inne på i den forrige debatten, at vi i Oslo i den situasjonen at når politiet setter inn støter slik vi ba om på dette feltet, så løser de et problem her. Da har de ikke ressurser et annet sted i byen. Når de så setter støtet inn mot gjengkriminalitet og får gode resultater, så får vi samtidig vite at da det ikke ressurser til hverdagskriminalitet. Og det går ikke, for dette skjer jo samtidig i denne hovedstaden, og det et annet kriminalitetsbild enn før. Men la oss holde det med politiet litt, for du, Inga Marte Torkelsen, du kom direkte, så å si, fra Albania, der du har studert nettopp dette med sånn jentehandel, trafficking. Hvor stort dette problemet egentlig? Altså på verdensbasis så det et kjempeproblem, og det har jo særlig to grunner. Det ene at det enorme fattigdomsproblemer i verden, og det andre at kvinner over hele verden undertrykkes og brukes. Og jeg kom fra Albania sent i går kveld, etter å ha vært med på en holdningskampanje hvor jeg har vært med å sykle gjennom deler av Albania og hatt massemønstringer. Og holdt appeller for å blant annet ansvarliggjøre menn, som Tove Smådal var inne på, ved å utfordre dem direkte på om de virkelig mener at det menns rett å kjøpe sex fra andre kvinner. Det sånn at de ville akseptere det hvis det var deres egen mor, deres egen søster, deres egen datter? Og hvis ikke, hvorfor skal de da kreve at noen andres mødre, døtre og søstre skal stille opp? Du nikker, Dørum. Nei, for det første, for det jeg vil gi Inga-Marte Torkelsen anerkjennelse for den sterke innsatsen hun har gjort her for å få fram alle sider ved saken. Fattigdomssaken og holdningsmobiliseringen i Albania. Og også fordi det henger godt sammen med det Tove Smådal sa. Nemlig at hvis disse jentene skal ha en sjanse til å bryte ut, så tror jeg at vi må jo forlenge den refleksjonsperioden. Jeg må bare erkjenne at jeg var medansvarlig for å gi en for kort
periode for at jenter skulle tenke sånn. Og jeg mener nå at den bør være på 6 måneder, og jeg mener også at de må få hjelp slik at de kan bryte ut og vende tilbake. Men så vil jeg også faktisk på dette punktet gi, han er kritisert det kraftige sted på et annet punkt generelt, ros, fordi at det som nå skjer ved at Oslo politiet får en gruppe som kan vinne tillit hos jentene på strøket, slik at du faktisk kan få noen som tør si fra, det helt avgjørende. Men Tove Smådal har helt rett, at hvis du ikke får utlendingsmyndighetene med på laget, slik at noen ser at det en vei ut av en ond sirkel, en vei til å komme ut av det, så går det ikke. Ja, og jeg vil også da gi noe honnør tilbake da, fordi dette kan jo risikere at dette blir litt kvalmt, men jeg synes at det veldig bra at det ble etablert en handlingsplan, at du var veldig åpen for å revidere når du så at dette her var ikke tilstrekkelig for å møte kvinnenes behov. For det som vi virkelig trenger, det å gi og opprette en tillit, og det gjør vi ved å opprette en prostitusjons- og hallikspanegruppe i Oslo politiet, noe Oslo politiet har vært veldig sterkt imot. Vi gjør det ved at kvinnene skal være sikre på at hvis de ber om hjelp, så skal de få lov til å bli. De skal også ha muligheten til å få asyl og flyktningsstatus i Norge sammen med sin familie hvis det viser seg at det håpløst for dem å vende hjem, noe vi blant annet har sett eksempler på fra Albania. Så dette her kjempeviktige tiltak som blant annet Fremskrittspartiet sterkt imot, og derfor så bør det? Fremskrittspartiet også ansvarliggjøres de på dette. Det? Altså, for det første så synes jeg at vi løser ikke problemene med trafficking ved å snakke ensidig med disse pikene. Det vi må gjøre jo å gå og se på de som de kyniske bakmennene, og hvorfor de får anledning til å fortsette å smugle mennesker inn i Norge. For det første så det ulovlig. Og menneskene som lar seg smugle blir jo lovet en lys fremtid og tar altså en risiko ved å komme hit. Jeg mener at vi går gal vei hvis vi skal åpne opp asylinstituttet vårt den veien, samtidig som vi altså ikke gjør noe med bakmennene. Vi må altså ha mye, mye strengere grensekontroller, internasjonalt samarbeid og sørge for at det rett og slett ikke blir mulig og smugle mennesker inn til prostitusjon. Men Hans Halvorsen, som en av lederne av Oslo politiet, hvordan ser dere på det at dere vet at her på Karl Johan, for eksempel, så går det da jenter som så sexslaver? Ja, nå har vi valgt å satse ekstra på dette. Vi utvider da den enheten vi hadde og setter ekstra ressurser inn på dette. For dette altså saker som de som blir kjent med får. Det går kaldt nedover rynpost når vi ser hva slags skjebner dette er. Det er ganske ille? Det er ganske ille. De sakene som vi har oppi, vi hadde en sak nå, vi fikk 9 dømt for dette. Vi fikk fra 11 år og nedover. Godt samarbeid med Litauen, godt samarbeid med Russland, og selvfølgelig med Sverige. Vi samarbeider blant annet nå med Tjekkia. Vi var pågripet i Tjekkia når vi hadde operativ bistand her i Oslo, så vi gjør ganske mye med det. Så hun vi så et eksempel på her, hun bare en av mange? Vi har ikke avdekket mange saker. Vi har hatt en god del undersøkelser. Men det som viktig her sånn, at det forefinnes, og det forefinnes i Oslo. Vi har hatt straffesaker på det i Oslo, og det skal vi faktisk ta på. Men hvordan det for politiet å gripe fatt i dette, når det faktisk tillatt både å selge og kjøpe sex i dette landet? Ja, det ikke ulovlig. Nei, det ikke ulovlig, og det har vært et lite dilemma for oss. Og vi har nå tvilt oss til at vi mener at vi bør kriminalisere det, som vi ser noen av våre naboer gjort. Dere vil kriminalisere kjøp av sex? Kjøpet av dette. Og det salg skal fortsatt være tillatt? Vi har valgt å kriminalisere og foreslå å kriminalisere kjøpet. Vi har tvilt oss frem til det, for det ikke en lett avgjørelse, og det ikke en lett vurdering som vi skal ta fatt i. Men vi har kommet dit, vi ser hva som har skjedd i Sverige, vi ser landene rundt oss, og det blir kanskje slik, sånn som det ble sagt fra Trondheim, til slutt så blir vi de mest attraktive. Her det penger, her det lov, og da blir det, sånn som La og Oslo politiet bekymret for, da ser vi det på gaten. Og dette altså tillatt å selge. Tror du dette den eneste virkelige veien ut av dette, La, å kriminalisere det? Nei, jeg nok redd for at det av de forslagene som kan gi politikere god samvittighet, for de later som de gjør noe, uten at det hjelper. Og jeg merker meg jo at den sittende regjering heller ikke vil det. Men jeg ser også at hvis alle andre land gjør det, så kan heller ikke vi bli et fristed. Så her må vi rett og slett følge med hva skjer rundt oss. Foreløpig det veldig få land som har gjort det. Men dette er også to sider, og vi så også at også her betyr synlig politi en del. Det betyr noe både for jentenes sikkerhet og for befolkningens sikkerhet. Og det jo også slik, bare for å vise de forskjellige sidene, hvis for eksempel en prostituert hopper inn i bilen til en som stopper på rødt lys, da det et ordensproblem som må løses her. Det løser du ikke i Nigeria. Så her det snakk om både og. Programleder, vi tilbake til der La var i sted.
Hvis politiet i Oslo skal gå etter bakmennene på trafficking, og det skal de, og gjerne i samarbeid med Kripos, så er det en ressurskrevende innsats. Og derfor vender vi selvfølgelig tilbake til det at for å bekjempe dette så trenger du både folk og du trenger penger. Men er du imot å kriminalisere? Ja, det er jeg. Fordi jeg tror for det første at det vil jage en del av de jentene som kan være hjelpere for politiet bort. Jeg tror at vi vil drive en form for sosial renovasjon, og jeg helt overbevist om at det ordensspørsmålet vi har, det løst for det første ved syndig politi, og så har byrådet, Høyre Fremskrittspartiet, lagt frem politivedtekter for Oslo, som sier klart fra. Derimot så tror jeg at Oslo-politiet kan lære godt av sine kollegaer i Trondheim, men jeg tror de saklig sett har vært i et dilemma på grunn av penger, og derfor tror jeg at, jo, programleder, det er to ting. Ja, men du må gå etter bakmennene, ja. Og så må du gi jentene en sjanse til å bryte ut, og da er det ikke asyl som er poenget. Du må få en sjanse til å vende hjem. Men hvordan stiller SV seg til dette? Dere har jo vært imot å kriminalisere. Ja, og vi har en kontinuerlig debatt på det, og det synes jeg er veldig viktig. Også at vi kan diskutere andre virkemidler, for vi har på en måte kjørt oss litt fast. Synes jeg i Norge i den grøfta at vi diskuterer for eller mot. Men dere er litt på gli, er dere det? Nei, altså, men det er viktig å evaluere resultatene fra Sverige, og der har vi også etterlyst seriøse evalueringsrapporter. Og det er også motstridende opplysninger både fra politiet i Norge og ønsker fra deres side og politiet i Sverige. Men det jeg ønsker i hvert fall at vi skal få gjort, det er å se på hallikparagrafen, se på muligheten for å gi politiet videre etterforskningsmuligheter og bruk av utvidet metoder på dette feltet. Og så mener jeg også, hvis jeg kan si en ting til, det er at etter NOKA-saken så ble jeg kontaktet, da satte jeg i justiskomiteen, jeg ble kontaktet av folk i politiet som har jobbet lenge med organisert kriminalitet, som var fortvilet over at man fokuserte for mye på selve kriminaliteten og ikke på nettverkene som driver med ulike typer av kriminalitet. Og det er jo også en lærdom i forhold til trafficking-sakene. Dette er organiserte gjenger fra for eksempel Albania, som jeg var i da i går, som driver med narkotika, våpen, hvitvasking, ikke sant, korrupsjon og handel med kvinner og barn. Men er det ikke tankekors at de som ser dette på virkelig nært hold, som Tove Smådal som sitter på krisesenteren og politiet som går rundt i gatene, de mener at den eneste måten å få bukt med dette på, det er å kriminalisere? Nå er jo ikke politiet entydig på det. Politiet i Trondheim har jo for eksempel sagt at de mener at løsningen ikke er å kriminalisere, og jeg mener at de resultatene som kanskje først og fremst politiet i Trondheim, men også Oslo-politiet kan vise til i forhold til det å ta bakmenn, viser at vi har det lovverket vi trenger. Så tror jeg at internasjonalt samarbeid er utrolig viktig for å ta bakmenn, for å stoppe trafikken. Dette er ikke en lett beslutning eller en vurdering å komme frem til, la meg si det. Forrige uke så hadde jeg besøk av kriminalsjefen i Stockholm, hvor vi diskuterer dette. Vi har jevnlig besøk av hverandre. Og der er det altså forbudt å kjøpe sex. I Stockholm, i motsetning til København og forstått Oslo, så snakker jentene, til tross for at det er altså forbudt, så snakker de med politiet. De får nok flere opplysninger i Stockholm enn det de gjør i Oslo. Det var en tankevekker for meg i forhold til dette. Men det å kriminalisere er ikke den eneste løsningen. Og det må vi ikke komme en debatt på, for dette krever noe helt annet. Det kan være en liten moment som er sånn, og det er også et moralsk aspekt, slik som vi ser det, i forhold til de som kjøper disse seksuelle tjenestene. Det er jeg helt enig, hvis jeg bare kan si det, fordi at det sender et veldig sterkt signal, og i en verden der hvor likestilling er mangelvare, altså Norge er et veldig likestilt land i forhold til de fleste andre land, og hvor det ikke er noe fokus i det hele tatt på etterspørselssida, så er det veldig kjærkommen, synes jeg, at det har kommet opp spesielt da fra svenskene, og det bør vi også gjøre uavhengig av om vi velger å kriminalisere. Vi hører jo at ulike politikamere har litt ulike oppfatninger her. Hvor står dere? Jeg er på tilrettet har jo hatt den oppfatning at man kan bruke de metoder vi har og løse det på den måten, og at kriminalisering ikke nødvendigvis gir det beste resultatet. Altså, politiet har en del rammebetingelser som på en måte er med på å avgjøre hvilke verktøy vi skal bruke for kriminalitetsbekjempelse. Ressurser har vært nevnt det, men det er også mange andre som er kanskje like viktige. Og et av det er jo det internasjonale samarbeidet. Og det er ikke, i 2005 så mente man at det var kvinner fra 40 land i Norge som drev prostitusjon. Og det er klart at det nytter vi ikke, uansett hvor mye ressurser vi har, hvis ikke vi på en måte har kontakter i utlandet og kan få et samarbeid med det utenlandske politiet. Men hvis vi nå prøver å gå et skritt videre, det er ikke bare trafficking vi er inne på narkotikahandel. Vi vet at det er en del utenlandske tyveribander som driver tyveritokter i dette landet, og midt oppi dette så har vi altså de gjengene som også på en måte skal ha sin del av kaka, når vi var vittner til oppi julensaker. Hvor stort er det utenlandske innslaget når det gjelder disse typene forbrytelser? Det er betydelig både på trafficking og ikke minst på narkotikakriminalitet.
så er det stadig økende innslag av utenlandske aktører på det norske markedet. Og det er jo det som kanskje er mest bekymringsfullt, for det vanskeliggjør politiets arbeid. Så lenge man har muligheter for å operere i Norge mot de kriminelle, så er dette lettere. Skal vi til utlandet, så er vi helt avhengig av internasjonalt samarbeid. Og det er ikke alltid like lett å få til. Men det er jo nettopp derfor man må se på helheten i dette. For det første, som jeg har sagt mange ganger, politiet må få flere ressurser. Så må vi altså ha et fengselsvesen som har kapasitet. Når disse menneskene blir arrestert, dømt, så må de sette seg rett inn bak lås og slå, og de må bli der. Jeg mener at politikken har nok ressurser i dag? De er ikke i nærheten. Jeg vil påstå at de mangler altså hvert fall mellom en halv milliard og en milliard for å kunne gjøre den jobben de er satt til å gjøre. Er du enig i Dørim? Jeg vil ikke kapsling av penger. Jeg har aldri i mitt liv delt ut penger i studio, men jeg er faktisk enig til å gi følgende signal. At det hjelper ikke at politiet har en full verktøykasse hvis de mangler folk, og hvis de mangler penger til å lønne folk. Og det gjør de? Ja, det gjør de. Og fordi at noen av de gjengene som du snakket om i begynnelsen av programmet, de er ressursstyrke, de. Altså, de har massevis av penger, de kan stille opp. Og det er riktig som Erling Lae sier, at hvis du da skal holde en frontlinje slik at vanlige borgere føler trygghet, så går du til trafficking-sakene som er krevende, og du skal ta gjengene. Og jeg må gjerne si følgende, at på gjengene så må vi nå bare etablere det jeg vil kalle for NOKAS-mentaliteten. De har krysset så mange grenser, at de bare må vite at hele samfunnet med hele registret må gå etter dem, og da må også politiet vite at de må ha trygghet for at politikere stiller opp. Vi som er politikere har ansvar. Jeg hadde et ansvar når jeg satt. Min etterfølger må vise sitt ansikt med stor styrke, med stor seighet og med stor utholdenhet. Men er det riktig, Røfik, at nå er det ikke lenger bare Tveita-gjengen som opererer på Tveita rundt T-banen. Er det riktig at de også etter hvert får internasjonale forgreininger? Ja, da, det definitivt. Og veldig mye av dette er samlet i Oslo-regionen. Og jeg har brukt et bilde på kriminaliteten i Norge, at kriminaliteten er en slange. Og denne slangen ligger med hodet inne i Oslo, for der er næringen mest. Og det er nok et veldig korrekt bilde av hvordan dette er. Slik at dette er, i hovedsak, så er det de største sakene, den alvorligste kriminaliteten, og nettverkene, og nettverket er størst i Oslo. Det syns mest i Oslo. Det er nettverk i nesten alle politidistrikt, og vi hadde undersøkelse for kort tid, som vi hadde 125 nettverk med over 2000 mennesker som var i disse nettverkene, som drev organisert kriminalitet. Men blir dette stadig mer alvorlig, hvis du tar byen din? Det er ikke noe særlig tvil om at Oslo-politiet står overfor store utfordringer. Og som Røfik sier, det aller meste av denne type kriminalitet, den grove kriminaliteten, den har sitt utspring i Oslo. Vi snakker om kanskje opp til 80%, så dette er virkelig hovedsettet i forhold til det. Vi skal heller ikke være noe særlig tvil om at Oslo-politiet vil levere hver eneste dag for de pengene vi får. Og det tror jeg også publikum rundt ser hva vi gjør. Våre ansatte leverer oss hver eneste dag. Men vi skulle bare hatt mange flere av dem, men det gjør vi. Men det er en kollega av deg fra et annet politidistrikt som vi snakket med tidligere i dag, og han sa at det vi ser, det vi leser om og hører om, det er bare toppen av isfjellet. Og vi jobber på mange områder som heldigvis kanskje dere ikke ser. Der er vi inne og gjør ganske mye. Det er kanskje enden som dere ser det i media og andre steder. Der ser vi. Men vi jobber forebyggende, og vi jobber veldig aktivt. Og det er ikke noe særlig tvil om at norsk politi er veldig mye på den internasjonale banen. Og der må vi være, og vi har faktisk veldig, veldig godt samarbeid med våre internasjonale partnere. Men er du bekymret over den utviklingen vi ser? Jeg er bekymret for den kriminaliteten som vi ser, det er ikke noe særlig tvil om. Det har vi sett den senere tiden nå, at det kommer grov kriminalitet i Oslo. Men hvis vi også ser, hvem er det som utøver det? Se NOKAS. Dette var altså norske borgere. Se A-gjengen. Det er norske borgere som er her sånn. Men det er flere internasjonale grupperinger som har kastet sine øyne på Oslo og Norge. Se hva de gjør i Sverige. Der har de kjempeproblemer med internasjonale personer som kommer til Sverige og utøver ganske grov kriminalitet. Hittil har norsk politi klart så å si å holde de og stoppe de ved døren. Det problemet som har vært nå, har vi sett at det er en del østeuropeere som begår vanlig vinningskriminalitet, hvis vi kan kalle det det, i Oslo, som er forferdelig for den som blir utsatt for det, men de har ikke kommet mer. Men så har vi grov kriminalitet. Vi så nå for eksempel det som skjedde på Romerike, og vi ser spesielt innenfor narkotika. Her skjer det veldig, veldig mye, så vi skal ikke være naive, men hittil så har vi faktisk stått på, og vi leverer, og det skal vi gjøre fremdeles. Frode Sulland, du ser jo liksom dette fra den andre siden. Ja, det er jo ofte... Overdriver vi litt? Det er jo ofte en ganske ensom rolle å møte i kriminalpolitiske debatter som forsvarsadvokat i dette landet. Jeg tenkte før jeg kom hit som at det kan arte seg som å gå en tur i skogen og så få hele virkebeinerennet mot seg i motsatt retning.
Vi prøver jo å se etter de verdiene som da ligger i fuglene som synger og naturen rundt oss, og vi vil kanskje likevel komplementere denne debatten for å ha vært ganske edruelig. Man har både holdt fast ved at det et kardemommepreg over Norge på tross av disse alvorlige hendelsene, og man har holdt fast ved fra flere at det ikke nødvendig å endre på de straffebestemmelsene vi har, eller de metodene vi har. Jeg har vel bare et innspill til dette ropet om mer ressurser, fordi når politiet stilles over for nye utfordringer, så går det jo ikke bare på å få flere hender i arbeid. Det går også på, som Refvik inne på, å lære seg håndverket bedre i forhold til den internasjonale forgreningen av denne kriminaliteten, og også i forhold til de utfordringer man står overfor internt her i landet. Og ingen offentlige etater i dette landet kan bare rope på flere penger med en gang de står overfor nye utfordringer. Det gjelder også å takle disse utfordringene. Og der har politiet noen store oppgaver. Jeg ikke sikker på at de alltid takler dem like godt. Det var en politimester som fortalte oss i ettermiddag at hvis politiet hadde vært tilhørt næringslivet, så hadde det vært en skikkelig vekstnæring. Ja. Det ligger en liten sannhet i det, kanskje? Det kan godt være det, men det det altså ikke. Og andre offentlige oppgaver vil jo for eksempel Siv Jensen ikke spandere like mye penger på, og det altså må være slik med politiet også, at de må utnytte de ressursene de får på best mulig måte. Ja, okay. Det gjør de faktisk. Og det kardemommepreget som vi har snakket om her nå, for jeg tror faktisk at Norge kan holde unna det vi opplever i Sverige, hvor det væpnet ran, stjeles svære beløp, hvor det land i Europa hvor det skjer drap på åpen gate, hvor man ikke engang gidder å rapportere på det. Det handler om at vi et samfunn som kan sette grensene. Vi lærte det ved NOKA-saken. Skal vi da, ut fra den kunnskapen jeg nå da har om hverdagslivet, og jeg har liksom fulgt med patrullerende politi på jobb da i 13 år, så klarer jeg å se nå da hvordan arbeidstidsbestemmelser slår inn på en sånn måte at mye av den innsatsen som Sulland spør etter spises opp. Dette velferdsgoder, men da må vi være villige til å stille opp på en sånn måte at det nok folk til å gjøre jobbene. Og det den innsikten som får meg til å si det nå. Jeg har aldri pleid å snakke om penger i slike programmer før, men jeg kan ikke la være å forholde meg til den innsikten jeg har fått. Og den innsikten at det færre folk på jobb, ikke fordi at de ikke jobber godt, men fordi at velferdsgoder slår inn på en måte. Politifolk har rett til å ha dem, men da må samfunnet også sørge for at de har ressurser. Du har også brukt dette kardemommeby-uttrykket. Det ligger ikke i det at du også litt naive, da? Jo da, det tror jeg. Og sannheten at vi står overfor kanskje en utvikling som noe helt annet enn hva vi har sett inn til nå. Og jeg klar over at politiet kan ikke løse alt. Vi i politiet, og vi må være opptatt av det vi kan løse. Dette mer sammensatt. Men sannheten at vi har ikke noe i nærheten av ressurser nok til å håndtere det. Vi flytter oppmerksomheten vår rundt. Se, nå har det akkurat vært oppslag om at vi har trubbel med å kunne klare å håndtere drapsaker i Oslo. Vi har akkurat hatt oppslag at voldtektssaker ikke kan håndteres. Nå den organiserte kriminaliteten. Trafficking enormt ressurskrevende. Men politiet får jo aldri nok. Det omtrent som helsevesenet. Ja, men vi bruker ikke mye penger på kriminalitet i dette landet. Vi bruker veldig lite penger i forhold til... Sammenlignet med andre? Gjør vi det? Ja. Jeg synes jo vi skal se på det faktum at kriminaliteten har vokst kraftig i Norge gjennom en del år. Og jeg blir litt matt igjen når så mange sitter her og presenterer Norge som liksom nærmest kardemommeby. Det sitter altså massevis av offre for kriminalitet rundt omkring i dette landet, og rasende fordi de opplever at politiet må henlegge sakene på grunn av ressursmangler. Det synes ikke jeg vi skal finne oss i. Og da vi nødt til både å sette politiet i stand, men vi må også sette rettsvesen og fengselsvesen i stand til å håndtere dette. Ja, jeg må si at jeg veldig enig i det perspektivet, at det sitter faktisk mange rundt her som føler at de ikke får den hjelpen som de burde hatt, og derfor kan vi ikke sitte og si at alt såre vel. Men jeg må også si at etter å da ha vært for eksempel i Albania, som et veldig kriminelt og korrupt land, og komme tilbake til Norge, så føler du deg veldig heldig. Men det som jeg synes vi skal løfte opp, og som aldri dere tar opp i Holmgang for eksempel, det de tingene som går på hvordan skal vi hindre rekruttering, nyrekruttering, fra de som vokser opp i dag for eksempel. Ta de gutta som nå utførte NOKAs rane, ta de som med i de forskjellige gjengene. De begynte et sted. Og hva gjør vi i forhold til det? Ja, da det faktisk kanskje den største utfordringen vi står overfor, det hvordan vi kan forhindre at de blir kriminelle i fremtiden. Vi står overfor en veldig alvorlig utvikling på mange felter innenfor kriminaliteten, men det ikke riktig som Siv Jensen sier at det i stadig økende utvikling. Faktisk så det færre anmeldelser nå enn det har vært for noen få år tilbake. Men jeg vil gi Siv Jensen rett i en veldig viktig ting som hun tar opp.
Vi må tenke helhet når det gjelder hele straffesakskjeden. Vi må også satse på domstolene, og vi må også satse på kriminalomsorgen. Og det nettopp derfor at vi nå bygger åpne 250 nye kriminalomsorgsplasser. Vi har altså i dag en situasjon i Norge hvor omtrent like mange venter på å slippe inn i norske fengsler som folk venter på å slippe ut av norske fengsler. Og det en uholdbar situasjon. Og derfor har vi nettopp prioritert kriminalomsorgen. Ja, men, men vi snakker om prioriteringer her. Og den ene uka skal vi prioritere voldtekter, så er det vi prioriterer trafficking, så er det narkoforbrytelser, så er det synagoger, og så er det ambassader. Er det mulig for en politisjef i dag i det hele tatt å prioritere? Er det ikke sånn at dere blir utsatt for press fra absolutt alle kanter? Vi må prioritere hver dag, så er det prioritering blant de prioriterte oppgavene. Det som bekymrer oss litt, vi skal selvfølgelig prioritere disse mest alvorlige sakene, og det bør ikke være noe særlig tvil om at vi også gjør. Men på lang sikt så er vi litt bekymret for at ikke vi kan gi blant annet La og de andre innbyggerne i Oslo den servicen som vi skal yde til. Ja, for du var inne på det, La. For da mister vi faktisk tilliten. For når noen da tar din sykkel, så kommer ikke noen politi. Nei, det gjør ikke. Og dette er også spørsmålet om å ta befolkningen på alvor. De skal ha også en opplevd trygghet, og det er det ikke alle som har i dag. I dag er det dessverre slik at foreldrene opplever at barna blir tilbudt narkotika utenfor skolegården av langere. Det er ikke noe vi kan forebygge bort, de må tas, og det er til utlendinger. Så da må vi ha politi der? Ja, selvfølgelig må vi det. Og for å ta gjengkriminaliteten, dette er jo ikke ungdom i drift, dette er 30-40-åringer det, og de skal tas. Så skal vi selvfølgelig forebygge. Da må vi ha politi der. Men jeg er litt opptatt av at vi ikke gjør dette for vanskelig å snakke vekk den kriminaliteten som faktisk foregår. For det mest forebyggende vi kan gjøre, det er å ta de som begår gjerningen. Så skal vi selvfølgelig forebygge i tillegg. Ja, men dette mener jeg blir helt sånn på siden. Fordi at hvis ikke vi klarer både å fokusere på de som er etablerte kriminelle i dag, og som selvfølgelig skal tas, i et samarbeid mellom politi, arbeidstilsynet, det kan være skattetat og så videre, hvis jeg kan få fullføre, og fokusere på de som faktisk i dag blir rekruttert inn av de samme folka, for de prøver jo å få noen unge der ute som er i drift for å få dem inn. Og da må du, hvis jeg kan fullføre da, så må du faktisk også da støtte opp om initiativet lokalt i din egen by, som sørger for at politiet får samarbeidspartnere, som for eksempel et styrke av barnevern. Og det vil jeg veldig gjerne få lov til å si litt om. Ja, det er veldig kort nå. Barnebrytende arbeid i Oslo. Ja, da må jeg kort, altså. Ja, fordi vi nettopp nå har etablert koordinatorer i forhold til politi, barnevern og skole i samtlige bydeler i Oslo. Det er kjempebra. Men det er opptatt av det er at rekrutteringen til gjengene skjer i eldre grupper. Og når det gjelder den kriminelle handlingen, så er det mest forebyggende å ta handlingen. Smådal. Ja, først vil jeg jo si at det er jo forferdelig at man ser på offre for menneskehandel og de kvinner som er i prostitusjon, som er på Karl Johan, som et ordensproblem. De fleste av kvinner har vært utsatt for en kriminell handling. De er kommet mange legalt, illegalt inn i landet og har krav på beskyttelse, og vi kan ikke drive bare og dytte de ut i sidegatene for å slippe å se. Og som Lier sier, politiet alene kan ikke gjøre noe. Vi må gjøre noe med holdningene, og er enige her i forhold til forebyggende arbeid. Og hvis ikke vi går inn nå og gjør noe med holdningene, og spesielt til de mennene som kjøper sex, og sier at dette aksepterer vi ikke i Norge, så er det mange virkemidler som vi må sette i gang, også bistand og hjelp. Og Norge har gjennom Parallellprotokollen forpliktet seg til å påse at offer for menneskehandel får opphold hvis det ikke er mulighet til noe annet, at de får bistand og hjelp. Så det å stoppe de og få de ut av landet, synes jeg, ikke er bra. Her har denne regjeringen sagt at vi skal gi de opphold. Okay. Det er vel et ganske viktig innspill, enten det dreier seg om gjenger, det dreier seg om trafficking, eller det dreier seg om annen form for kriminalitet, at det er et ganske bredt problemfelt å snakke om kriminalpolitikk. Det dreier seg om alt fra barnehager og skole opp til oppfølging i den andre enden når du kommer ut fra soning. Og det blir ofte en veldig enkel problemstilling når man bare snakker om politiets ressurser. Og når Dørum har kjørt med politibiler i mange år, så har jeg altså i snart 20 år fulgt norsk straffesaksarbeid på tett nært hold. Og det er åpenbart at mye kunne vært gjort mye mer effektivt. Veldig kort. Sjulands jobb er jo primært å sørge for at disse kriminelle får lavest mulig straff. Jeg skjønner på en måte den ambisjonen. Men problemet er jo at mye av disse miljøene er oversiktlige. Det er gjengangere som står for massevis av denne kriminaliteten. Klarer vi nå å fjerne strafferabatten som gjør at de blir sittende bak lås og slå, så vil det redusere kriminaliteten. Og regjeringen må slutte å slippe folk ut fra soning før de er ferdig sonet. Refik, vi har noen få sekunder igjen. Føler du,
som sitter i politidirektoratet at vi på rett vei? Eller har vi kjørt oss inn i et blindspor med alt for lite ressurser? Jeg tror vi har vært på rett vei ganske lenge når man har fulgt den utviklingen i norsk politi på kompetanse, på ressurser, på utstyr som brukes særlig mot den organiserte kriminalitet, så synes jeg at det har gjort veldig mye godt arbeid. Så dette skal vi fikse? Vi skal ikke fikse det. Vi har en lang vei å gå, men jeg tror på en måte at norsk politi aldri har vært så godt rustet. Vi skal få bukt med det. Som i dag, til å håndtere den alvorlige kriminaliteten. Ok, vi har ikke tid til mer. Det må vi gjøre alt for nå. Vi ses om en uke. Takk for i kveld.